Hei hei alle sammen, og hjertelig velkommen skal du være tilbake til en helt ny video her på min kanal. Så som du ser så er det en litt annen bakgrunn, jeg er på et litt annet sted. Oh my god! Jeg har akkurat pusset opp rommet mitt, og nå sitter jeg egentlig på sminkebordet mitt og har spilt inn en sminkevideo til dere. Jeg vet at mange av dere har lyst på en roomtour-video, men jeg har ikke flyttet inn alt sammen her enda. Det er derfor det er litt sånn ekko. Jeg beklager hvis dere hører det veldig godt. Så hvis dere vil ha en roomtour-video, så må de veldig gjerne gi videoen en tommel opp, så skal jeg få til det så fort jeg har flyttet inn alt sammen her, og ting er sånn som jeg vil ha det, og så videre. Den bakgrunnen som er her akkurat nå skal ikke være en sånn fortsettende greie. Jeg satte rett og slett bare sminkebordet rett foran meg her, sånn at jeg kan face kamera, men samtidig på en måte ha sminken min rett foran meg, hvis det er mening. Egentlig skal sminkebordet her stå bak meg, jeg skal ha litt sånn cool decor in the background, you know? Så jeg tror det kan bli veldig bra, jeg gleder meg til å finne ut hvordan jeg skal ha ting og så videre. I hvert fall, jeg håper virkelig at du liker den sminkevideoen her. Jeg må bare si at first of all, jeg er ingen proff når det kommer til sminke. Jeg gjør bare det jeg tenker at ser ok ut. I dag så viser jeg dere min hverdagssminke. Jeg håper det faller i smak hos dere. Jeg vet at mange av dere har ønsket dere en sminkevideo ganske lenge nå, fordi det har jeg jo faktisk ikke laget på gudene vet hvor lenge. Jeg håper i hvert fall virkelig at jeg gnager så på foten. Jeg håper i hvert fall at du liker denne videoen her. Hvis sminkevideoer er noe dere vil se oftere, så må du bare veldig gjerne si fra om det. Fordi sminkevideoer er noe jeg absolutt kan prøve å få til oftere, selv om sminke ikke er helt mitt emne, holdt jeg på å si, eller mitt område. Selv om jeg elsker sminke, så er jeg på en måte ikke proff på det. Som sagt, husk å gi videoen en tommel opp dersom du vil ha en room tour så fort rommet mitt blir 110% ferdig. Og utenom det så kan vi vel egentlig bare hoppe rett inn i videoen. Ok, hei hei! Det første jeg starter med er Smashbox sin Photo Finish Primer. Og den tar jeg egentlig bare i hele ansiktet for å få en fin base under foundation. Og så går jeg inn med Jan Thomas sin Setting Spray. Den tar jeg alltid som base også. Og vifter av i trynet for at det skal tørke fortere. Så går jeg over til min foundation, og det er Estee Lauder sin Double Wear Foundation. Dere ser at fargen er litt for mørk, men den funker egentlig. Og den bare dabber jeg inn i huden med en rosa fuktet beauty blender. Og så går jeg inn med Bronx Makeup sin Boosting Hydrating Concealer, som jeg legger under øynene, i panna og på neseryggen og litt på haken. Så går jeg inn med Maybelline sitt Superstay 24 Hours pudder, som jeg bare tar i hele ansiktet for å sette både foundation og concealer. Så går jeg inn med contouring kittet mitt fra NYX, og da bruker jeg en farge bare for å varme opp fjeset. Jeg går ikke sånn veldig dybden på noe contouring, fordi jeg ser ikke et behov for det, sånn egentlig. Så går jeg inn med min favoritt highlighter, det er Mary Luminizer. Og bare se på den highlighten, dere. Herregud, oh my god. Og den tar jeg da også på nesa og nesetippen. Så går jeg inn med Anastasia sin Deep Brow Pomade i fargen Medium Brown, og tar litt setting spray på kosten for at den skal på en måte gli litt penere på bryna. Og hvordan jeg gjør bryna mine har jeg egentlig laget en eyebrow routine på, men dere ser jo sånn cirka hvordan jeg gjør det. Hvis du vil se min gamle eyebrow routine, så kan du sjekke ut infoboksen, så legger jeg en link der. Så går jeg inn med Soiva sitt Taupe Palette, og tar en farge og legger over hele lokket, bare for å ha en base der. Så går jeg inn med den ene fargen fra NYX Contouring Kittet, og bare legger det i globalen, fordi det er den samme som jeg har som contour. Så krøller jeg vippene mine, og bruker en mascara fra L'Oreal. Veldig, veldig god mascara, egentlig. Men den begynner å bli litt gammel, så ja. Så går jeg inn med Kylie Cosmetics Liquid Lipstick i fargen Candy K. Virkelig en stor favoritt av meg, begge deler. Både lipliner og liquid lipsticken, selv om liquid lipsticken kan bli litt tørr. Mitt siste steg vil da være setting spray før jeg sier meg ferdig.
så vil jeg bare si at full produktliste vil stå i infoboksen. Hvis du likte videoen, må du huske å gi den en tommel opp, og husk å abonnere på kanalen min, og så snakkes vi veldig, veldig snart. Ha det bra!